Dansen med denne sekvensen skal få avslutte er Statped sin regiondirektør i Nord, Kristin Fastvold. Vær så god. Da skal jeg si litt i forhold til PPT-rolle og mandat i forhold til samarbeidspart med Statped. Jeg må jo si litt innledningsvis at når det gjelder betraktet rundt PPT, så har jeg jo erfaringer fra den siden dere på. Jeg har vært PP-rådgiver i et bydelskontor i en storby på Vestlandet. Jeg har også vært rådgiver i et interkommunalt kontor i Distrikts-Norge. Jeg har også vært PP-leder i en fylkeskommune som har samorganisert med oppfølgingstjenesten. Så jeg vet at PP-tjenesten er veldig mye. Og det er også litt alt som sies om PP-tjenesten er sant. Det er et stort mangfold i størrelse og i organisering. Til tross for det så viser jo tidligere forskning at selv om man er ulikt dimensjonert og ulikt organisert, så er det ikke noe stor eller systematisk betydning for arbeidsmåter eller hvordan det blir oppfattet av brukere. Men det perspektivet jeg har nå, det er da som regiondirektør fra Statped Nord, og da blir det også en liksom praksisnær tilnærming og eksempler litt i forhold til det som dette handler om, nettverk og nettverksbygging med PP-ledere. Da har jeg et bilde her som viser litt i forhold til det mange av dere har jobbet med, i hvert fall i regionen vår. Og det er fagnettverk, sånn som Jørn visste, men også den tradisjonen i forhold til å ha ledernettverk, som faktisk har eksistert i veldig, veldig lang tid. Det er et bilde der i forhold til landsdelssamlingen, som er et samarbeid mellom PP-tjenesten, fylkesmenn og Statped, og det er fagsamling for ansatte i PP-tjenesten og Statped. Og vi trodde jo faktisk at vi hadde 30-årsjubileum i år, og det sier jo litt om en lang tradisjon og et nettverk som har vært, men det visste seg at det var 27 år. Men jeg tenker vi har i hvert fall en lang fartstid sammen og mye vi har utviklet. Så jeg tenker det er et godt grunnlag i forhold til det oppdraget vi har i lag. Jeg tenker å si litt i forhold til en dør inn, som jeg har sagt her, og det er jo at vi er flerfaglige regioner, og vi er opptatt av å gi likeverdige tjenester for å støtte PP-tjenesten i jobben. Og der har jeg brukt et begrep som vi kaller for oppdragshåndtering, og det er stammespråket vårt i forhold til det som heter søksmålsbehandling. Og det som er viktig der, det er jo at når vi er organisert sånn at når vi får søknader fra dere, så skal dere få tjenester hos oss uavhengig av hvilken region det kommer til, eller hvilken kompetanse den regionen har. Da vil vi på en måte få hjelp fra de andre regionene til å oppfylle det. Men det her systemet vårt med å behandle søknader gir oss en genuin mulighet til å få oversikt i forhold til hva er behovet ute i den enkelte kommune eller mellom kommunene. Så dermed så kan vi på en måte være proaktiv, og da selvfølgelig i tett samarbeid med PP-tjenesten utvikle felles kompetansebehov for å støtte opp under den jobben som PP-tjenesten har. Og da handler det her også om det som Tone og andre har nevnt, og det er at da må vi være veldig tett på, vi må ha god samhandling. Vi må ha de her fagnettverkene og ledernettverkene hvor vi på en måte kan bli kjent. Vi må vite hvordan dere er organisert, hvordan jobber dere ute i skolen, hvordan får vi til den samhandlingen. Og så er det jo litt som jeg innledningsvis sa, at det er et stort mangfold i PEP-tjenesten. Og det skal vi på en måte vise fleksibilitet i forhold til, for å støtte den rollen dere har. Og jeg ser også i forhold til, vi har hatt en brukerundersøkelse, hvor dere har gitt oss veldig mange gode tilbakemeldinger, og både konstruktiv og forhold til hva som kan gjøres endringer på. Og der ser vi også at det ønsker fra dere at vi viser fleksibilitet og ulikhet i forhold til de behovene som er ute i kommunene. Og det tenker vi er kjempeviktig at vi møter kom, at det også skjer gjennom de gode møtearenaen vi har etablert, og som vi også skal videreutvikle. Og det er jo det her at vi skal ha en sammenheng, som Tone også nevnte, i forhold til tiltakskjeden og tiltaksutviklingen. Og da er det også noe som jeg tenker er viktig å understreke, de forventningene vi har til hverandre i forhold til å være likeverdige parter i det type utviklingsarbeidet. Jeg ser jo også i tilbakemeldingen fra brukerundersøkelsen at det er noen som opplever at noen ganger er det å ha samarbeidet med oss, det er et merarbeid i forhold til det her med byråkratisering som noen opplever. Jeg tenker det at, jeg skal komme tilbake til det, det handler faktisk om en gjensidig forventningsavklaring.
sånn at vi vet hvordan vi skal utfylle hverandre I forhold til den jobben som skal gjøres ute I kommunene. Og der det jo litt I forhold til det med fleksibilitet. Det jo tidligere forskning som har visst noe. Hva det som gjør, hvilken type organisering det som gjør suksess I forhold til et effektivt samarbeid mellom Statped og PPT? Og det jo faktisk nettopp det som jeg også ser at det etterspørres fleksibel struktur, lokale løsninger, lokal forankring og eierskap til innhold og organisering. Og det der vi må være tett på dere, og dere må være tett på oss I forhold til å gi oss informasjon, så vi kan imøtekomme de behovene som der ute. Det dere som der hele tiden, vi på en måte en øyeblikks virksomhet som kommer inn etter søknaden når dere trenger den spisskompetansen som vi innehar. Den spisskompetansen blir ikke virksom hvis ikke vi tett og god på de omgivelsene som der ute og de systemene som dere kjenner aller best. Jeg har også tatt opp eksempelet der I forhold til Vi sprenger grenser som et pilotprosjekt som har vært nå ute I ulike kommuner. Hvor Statped har laget en satsning I forhold til undervisning av elever med generelle lærevansker, utviklingshemming eller sammensatte funksjonsvansker. Der har man hatt ulike piloter ute I kommunene, og følgeforskningen viser faktisk at gjennom det samarbeidet så har man sett at det har vært god arbeidsdeling mellom Statped og PP-tjenesten. Og det vises også til I den rapporten at det har vært I tråd med forventningen som ligger I meldingen, altså stortingsmelding 18. Så jeg tenker at her har man på en måte visst at man får til gode, fleksible løsninger for å få til gode resultater I forhold til mandatet vi har. Det som også viktig, det å få til gode arbeidsmodeller. Vi helt avhengige av å bygge på de modellene dere har. Det vil si at vi må ha god kunnskap og kompetanse. Tone har nevnt det her med rammeavtaler og det med samarbeidsavtaler. Samarbeidsavtaler har jeg også fått tilbakemelding på at det kan oppleves som mer arbeid og så videre. Jeg tenker at det som viktig med de samarbeidsavtalene, det at et gjensidig forventningsavklaring I forhold til hva skal Statped gjøre, hva skal PP-tjenesten gjøre, hva skal man gjøre I lag. Det et kjempegodt verktøy som skal være, gi en merverdi og ikke et merarbeid. Og det tenker vi også ser. Da får man også den arbeidsfordelingen og det ansvaret som viktig I forhold til den jobben vi skal gjøre. Den eksempelet I stedet for at den piloten har jo også visst at det går an å utvikle arbeidsmodeller sammen med PPT og Statped, som ivaretar det her med dialog og likverdighet I et utviklingsforløp. Det også et av resultatene som kommet frem I den rapporten. Så tenker jeg, har vi eksempler som man kan videreutvikle I forhold til gode arbeidsmodeller? Vi har et bilde her I forhold til videokonferanse, og da tenker jeg litt på det det tilbakemeldingen som vi får fra PP-tjenesten om å være tettere på. Og da snakker jeg selvfølgelig I forhold til min region, hvor vi har en veldig stor region. Skal vi være tettere på, så må vi ta teknologien I bruk. Fordi at det noe med en stor region. Men samtidig så ser vi også I tilbakemeldingen fra brukerundersøkelsen at dere har gitt tilbakemeldingen at det å bruke video kan også være en måte at vi blir tettere på dere, både I forhold til veiledning og I forhold til kurs. Og andre møter. Men selvfølgelig, de kan aldri erstatte et fysisk møte. Men jeg tenker forventningen her til dere I gjensidighet med oss, jo det spennende som ligger I forhold til teknologiutviklingen, hvor man kan på en måte utvikle kompetanse I lag. Man kan også på en måte jobbe med tjenesteyting. Der det mange muligheter, og det mye som skjer ute I kommunene, blant annet I forhold til e-læring, som vi også har begynt å jobbe med I Statped og har en pilot I Finnmark I forhold til e-læring og matematikkvansker. Men jeg tenker her det et spenningsfelt som går på litt forventninger til samarbeid og fokus I forhold til hva som mulighetene fremover. Her jo kompetanseutvikling og her jo de satsingene som vi må gjøre I lag. Og vi opptatt av at det skal være forankret veldig godt hos dere. Både tidlig innsats som alle kjenner veldig godt til, men også foreldreopplæring som vi har fått som et oppdrag, og vi tenker at det kjempeviktig at det får god forankring I PP-tjenesten. Skal vi ha målrettet kompetansetiltak, så krever det tett samarbeid, dialog, og at vi på en måte har de møtepunktene hvor vi får det gjort. Og da kan jeg si et eksempel fra Troms fylke, hvor I samarbeid med utdanningsdirektørene,
med PP-lederne og Statped, så har man gjort en kartlegging av alle systemrettede tiltak i barnehage, grunnskole og videregående skole. Og så har man på en måte sett at man skal lage en erfaringskonferanse i lag, hvor målgruppen er skoleeier, ansatte i PP-tjenesten og Statped. Og da tenker jeg, da har man også noen eksempler hvor man jobber med kunnskapsutvikling og kompetanse sammen, som vi ser veldig nyttig. Og her er på en måte litt av gjennomgangstemaet. Det er jo det nettverket, nettverkene som er, og videreutvikle de, men også bygge der det ikke er. Og så er det her med å tenke de utfordringene som finnes i forhold til teknologien, og styrke det. Da tenker jeg både innenfor video, men jeg tenker også i forhold til e-læring. Der er forventningen. Jeg vet utfordringer i enkelte kommuner i forhold til det med teknologiske løsninger. Der bruker vi å være behjelpelige, men jeg tenker her er det også en forventning til at man jobber på å finne gode løsninger ute i kommunene. Og så tenker jeg det som jeg visste til det gode eksempelet, men som det finnes veldig mange av i de ulike statpedregionene, det er jo at er man tett på, har man god dialog, så får man også en god utvikling i forhold til flerfaglige modeller, som på en måte gagner de vi alle har et felles mandat, og Tone nevnte jo samfunnsmandatet vårt. Så har jeg bare avslutningsvis et bilde som er et eksempel fra det prosjektet Vi sprenger grenser, som viser en veldig stolt elev, og en stolt klasse og en stolt skole. Ja, og det er et resultat av et godt samarbeid mellom PPT og Statped. Da tenker jeg at jeg har fått sagt litt om forventninger og samarbeid. Så takk for meg, så vet jeg vi har noe annet på tapetet her nå. Tusen takk, Kristin. Vi har noen minutter før vi skal ha en pause, og da har vi anledning til litt dialog. Som de ser, så er det ikke lagt inn store lommedialog på konferansen, dessverre, men vi har gjort avtale med noen som har fått en anledning til å forebu utifra det de har hørt, og stille spørsmål eller løfte problemstillinger. Så Bjørn Klokk, hvor ser du? Jeg har lyst til å utfordre deg først. Du har fått en mikrofon ved deg, så vær så god. Først av alt så vil jeg takke for initiativet som er i forhold til den nasjonale nettverkskonferansen for PP-ledere. Det er utrolig kjekt at vi som PP-ledere får en arena for å møtes, får en arena for å utvikle oss og samsnakke. Jeg håper det fortsetter. Så er jeg veldig glad for at UDNO synliggjør oss på nettsidene sine. Det er bra at det kommer en revidert veileder. Det er flott at det kommer maler, og vi venter opp en revisjon av veilederen for barnehageområdet. Vi er også veldig glad for den satsingen som er nå på CVPPT, da tenker på den etter- og videreutdanningen som er kommet i stand. Så har jo jeg nå erfaring fra samtak, så jeg håper at dette blir noe langvarig, at ikke det er bare noe som er over en kort tid. Det er likevel slik at vi har veldig store utfordringer i barnehageskole, og når dere litt sånn karikerer PP-tjenester, så kjenner vi ikke igjen. Det er ikke en tjeneste som liker å sitte på kontoret, men vi får nå en forvaltningsoppgave som krever veldig mye av oss. Så derfor så må vi i periode inn på dette kontoret og skrive alt. Jeg kjenner PP-tjeneste som ønsker å være ute, som ønsker å drive systematisk kurs, nettverksarbeid med mer. Det som bekymrer meg er, hvor er PPT i det nasjonale bildet? Når Tore Sanner nevnte PPT kun, ja, tre ganger, fire ganger så holdt jeg på dette stolen. Jeg hører om en skolehelsetjeneste som skal unngå, gjennom å satse på skolehelsetjenester, så skal vi unngå frafall i videregående. All forskning og alle som sitter her vet at det er veldig ofte knyttet skolefaglig manglende mestring hos de elevene som faller fra. Hvor er PPT? Hvor er PPT i det nasjonale satsingsområdet når det gjelder vurdering for læring, ny giv, mestring for mangfold og mer? Og da jeg har litt utfordret utdanningsdirektoratet litt.
det mulig å gi nasjonale føringer for at PPT skal bli nevnt I de dokumenter som går ut til skoleeier? Vi opplever hele tiden at den enkelte PP-ledere blir en sånn som må stå på I så mange sammenhenger. Fordi vi ikke nevnt I nasjonale dokument og føringer. Vi har utrolig mye kompetanse. Jeg har også lyst til å si at det som nå skjer I forhold til samhandling mellom PPT og Statped har en stor tro på fremover. Vi trenger støttesystemer. Og så den siste sukken. Når det ikke noe, når vi så usynlige, det fordi man også I Norge usynliggjør grupper med barn og unge med særlige behov? Hvor de? Takk. Og Bjørg Klokk verksamleder for PP-tjenester I Stavanger. Jeg tror utfordringen gikk mest I utdanningsdirektoratet. Det gjorde det. Og det jo helt rett det du påpeker. Målgruppene for de ulike, alle disse jeg listet opp fort tidligere I dag, det få av de hvor det står PP-tjenesten bør være en målgruppe her. Når det gjelder kompetanse for mangfold, så står det det. Det burde kunne ha stått på flere andre. Samtidig så det da disse store satsingene, det fokuseres mye på at det skoleeier, barnehageeier, som ansvarlig for det utviklingsprosjektet og trekke inn de målgruppene I sin kommune og sitt fylke for at dette skal bli en vellykket, et vellykket utviklingsprosjekt. Så det å gå inn I forhold til at vi skal være tydeligere på at her skal PP-tjenesten inn, vi kan ta det med oss I forhold til å spille det inn I de sammenhenger hvor vi kan gjøre det, det kan vi ta med oss, og det skal jeg love at vi gjør. Så blir den videre behandlingen av det noe med hvem skal bestemme fra sin kommune, hvem som skal være med. Og det var derfor jeg sa litt rundt disse satsingene, for å være sikker på at dere kjenner til dem, og kunne også si at her det naturlig at vi jobber sammen, fordi her ser vi vanskeområdene kommer. Men da det som du sier, da dere hele tiden etterpå og sier «Hallo, vi vil være med». Så jeg tar med meg innspillet, og jeg visste det da jeg sa det, at det få av disse satsingene der PPT undersøkt som målgruppe. Jøsnel. Ja, jeg tror ikke du skal ta det så veldig tungt. Fordi PPT vil alltid være en veldig viktig tjeneste. Og jeg kan jo ha forståelse for at PPT ønsker å være mer synlig strategisk nasjonale styring som et dokument. Altså det jo sånn sett lett å forstå, men det som Sissel Sparre sa, altså skoleeiere forholder seg til sektormålene, og for oss da I Drammen kommune så det jo helt naturlig å ha et veldig tett og nært samarbeid med blant annet PPT når vi skal jobbe med sektormålene, når vi skal jobbe med å lykkes bedre med tilpasset opplæring, når vi skal lykkes med å få enda bedre profesjonsutvikling I skolen, når vi skal bruke ressursene enda bedre for å gi mer effekt for læring og utvikling hos barnet, så jo PPT en selvsagt aktør som veldig viktig I det samarbeidet. Sånn at det ikke nødvendigvis slik at vi må ha bruksavvisninger for ett og alt. Altså, dere en kjempeviktig aktør som må være med å realisere sektormålene, og I hvert fall så opplever jeg at I Drammen kommune så det I høyeste grad tilfelle at PPT med og bidrar veldig positivt. Løken. Ja, og jeg har en viss forståelse for det, samtidig som stortingsmeldingene har vært veldig tydelige på, igjen, verktøykassa, PPT sin oppgaveportefølje, og som regional stat, så har jo jeg gjennom mine ord forsøkt å tydeliggjøre nettopp betydningen av dere opp imot satsningene og den kompetansehevingen som skal skje ute. I alle møter med skoleeiere så tror jeg ikke det bare I Østfold at regional stat tydelig på dette området. Det jeg sikker på fylkesmannen I møte med kommunene I alle regionene Så vi faktisk veldig tett på akkurat det og opptatt av det. Og så må det selvfølgelig finne sin lokale form. Det jo skoleeierskapet I kommunene og fylkeskommunene. Da
Det neste vi har utfordret Asbjørn Langås, leier I faglig råd for PP-tjenester og PP-leier I Kongsberg. Vær så god. Ja. Jeg jo litt stolt over alle de ambisiøse målene som gang etter gang blir satt opp for PP-tjenesten I som stortingsmeldinger og NOU-er. Det viser jo at det noen der ute som har stor tiltro til oss, men samtidig så ender vi ofte opp I et forventningspress og et krysspress, hvor vi sliter I det daglige, I hver enkelt sak, I hver enkelt jobb vi har. Og prioriteringer et nødvendig onde når man sitter som leder I en PP-tjeneste. Så jeg vil si at PP-tjenesten trenger hjelp. Vi nødt til å få en satsing på et nasjonalt nivå for PP-tjenesten. Jeg vil si at vi trenger en nasjonal utviklingsstrategi, og det ganske raskt. Vi har sett hva det har gjort I forhold til helsestasjonen. Det må skje noe tilsvarende I forhold til PP-tjenesten. Og vi må også legge inn at vi må få bemanningsnormer og kompetansekrav I en sånn utviklingsstrategi. I tillegg så det nødvendig med et nasjonalt utviklingssenter for PP-tjenesten på toppen av dette. Og det jeg vil utfordre dere på hvordan skal vi I fellesskap få dette til å bli en virkelighet? Ja. Hvem har lyst til å ta den ballen? Vær så god. Tar vi den, så tar vi den. Ja, ikke sant? Det jo krevende spørsmål som ble stilt, og samtidig så det jo et utfordringsbilde som egentlig rettet til en politisk myndighet, og ikke minst, som du var inne på, også nasjonal politisk myndighet. Og som ingen av oss som sitter her kan svare på. Vi kan snakke frem. Og så gjenstår det selvfølgelig, som jeg var innom I sted, at det må være noen lokale valg I den virkeligheten man har på det enkelte PPT-kontor. Og så mener jeg, og det ikke, jeg skal ikke invitere deg, men PP-ledere bør invitere seg selv, om ikke de blitt det, til skole- og barnehageledelse, eventuelt rådmann, og ta den diskusjonen om roller og forventninger, og finne et spill, et kart. Hva skal vi gjøre for å oppnå noe, et felles mål I vår kommune? Just nå. Det jeg med. Ja, unnskyld. Skal jeg ta det? Ja, jeg var først. Ja, altså det, det jo klart at det en politisk oppgave. Og jeg har jo, jeg jo ikke DNO lenger, men jeg har vært I politikken I såpass mange år at politikere, de går ikke bare ut og samler inn inntrykk selv, altså de har sine sendebud gjennom sine ombudsmenn, altså sine folk som jobber, og som gir dem innspill. Og UDIR jo her, og de har hørt oss, og vi har ikke tro på at kommunene nå gjennom så mange år har klart å få det på plass. Så det her med norm, som noen som har sagt, altså, det litt viktig for oss. For jeg tror kommunene har økonomi. Jeg vet de har økonomi. Men det her snakk om å gjøre diverse valg her. Og som jeg sier, vi så små at vi, for det med melder meg på, jeg sier at jeg vil gjerne møte rådmannen, jeg vil gjerne gjøre det og det, men de må jo invitere også. Men jeg har vært på tilbudslista hele tiden. Men det klart at dette en politisk oppgave, og det en beskjed må sendes. Jøsendal. Ja, to ting. Først har jeg lyst til å kommentere dette med normering og bemanningsnormer. Det noe, tror jeg, et lite treffsikkert virkemiddel for oss å realisere det vi alle opptatt av, nemlig å få mest mulig effekt av de ressursene vi bruker. Og det jo sånn da at
hvis vi gir etter for at alle profesjonsgrupper skal ha sin egen bemanningsnorm, så kan vi egentlig legge ned kommunen-Norge, og så kan vi bare ha egen statlig styring. For sykepleiere ønsker bemanningsnorm, lærere ønsker bemanningsnorm, barnehagelærere ønsker bemanningsnorm, og da til synlig at PPT-ansatte ønsker bemanningsnorm. Så hvis alle skal få ønsket sitt oppfølt, så er det dessverre ikke penger nok i kassen til at vi skal få det til. Og jeg tror heller ikke det er et godt virkemiddel. Når det gjelder det andre du tok opp, så har jeg lyst til å svare på med å trekke fram noe av de utfordringene som vi viste i forhold til evalueringen av kunnskapsløftet. For en av de kritikken som kom når kunnskapsløftet ble lansert, det var at den ikke hadde utviklet gode nok implementeringsstrategier når en satt i gang satsingen. Og Sissel var jo inne litt på det, at det er mange satsinger som pågår nå i sektoren. Og det er noe som vi må bli veldig mye flinkere til. Så når nasjonale satsinger iverksettes, så må rollebildet tydeliggjøres, altså hvilken rolle har de ulike aktørene for oss å kunne bidra med å realisere disse sektormålene. Og da må man også være veldig tydelig på hva er det som er sektormålene, og hvilke resultater er det vi har oppnådd. Altså, kunnskapsløftet ble jo blant annet lansert fordi at vi hadde for dårlige resultater, og har vi, og spørsmålet er nå, har vi gode nok resultater ute i sektoren der? Kan alle lese og skrive skikkelig? Altså, har alle en god matematisk forståelse? Og så videre og så videre. Så vi må ikke glemme det vi har på en måte allerede bestemt oss for. Så jeg tror mye av suksesskriteriet for oss å lykkes enda bedre er å bli enige om målbildet enda tydeligere og faktisk da definere ansvar for oss å nå det målbildet, alle vi som skal realisere dette i fellesskap. Der kan vi bli bedre. Vi kan klappe for alle fem deltakerne her på podiet. For dette var det som tida nå tillet av dialog med salen. Og jeg har lyst til å gi dere litt oppmerksomhet for at de var snille og stilte opp. Og med denne gåva så er de som får denne gåva i løpet av denne konferansen er med og gir en gave til Norsk Folkehjelp sitt arbeid for minefrie skolevei. Så takk skal du ha. Vær så god. Takk skal du ha. Vær så god. Takk skal du ha. Vær så god. Takk skal du ha. Og takk skal du ha.